Søvan Thomas. Einafyr var det en lytel reisbrøtje unge, som Thomas. Han la og svæm inn... Elin, hvem er det som ringer nå? I telefon. Hallo? Hallo? Ja? Jeg har ditt svisker. Svisker? Ja. Nei, hva vidt, jeg har ikke svisker. Hvor? Ja, det vet jeg ikke. Hvor ditt anker? Nei, vi tar unga svisker her. Der, har vi det et i atler? Ja, det vet jeg ikke. Vi tar unga svisker haft her nere. Hvor? Nei, hva bor du? Nei, jeg bygger land av henne. Sier du du? Ja, det Ole. Åh. Ja. Er dette ikke handelen? Nei, dette er ikke handelen. Dette er vattenutvarpe. Er det vattenutvarpe? Ja. Er det du, Ole? Ja, jeg er Ole, ja. Karin, Elin? Elin, hun sitter bare ikke her. Det er så fint. Helt ut her? Ja. Ja, til å gjøre det er snill å være så fint. Jeg er reist. Ja, hvor er det du? Malan. Malan? Ja. Bor du her i havn? Ja. Så. Så du at jeg får deg svisker? Ja. Da må deg være svisker? Ja. Så, du svisker kvendt deg? Ja. Så. Hvordan er det hver? Så. Ja. Det var stått litt å høre Malan ut der. Ja. Hver bor du i havn? Her oppe. Nå her oppe? Ja. Så. Ole? Ja? Kan jeg slippe sin til vattnet vårt nå? Ja, det kan stå godt. Kan du ikke huske at sånn jeg sang for dere når du gikk telefonen? Jeg vet ikke. Ja, du vil så gjerne slippe sin til, så råkner vi at du har sin til. Jeg vet ikke. Hæ? Jeg vet ikke. Jo. Hva er så anker at du kunne huske at det er sånn for dere? Hæ? Why church? Kjenner du onkan? Jo, nekvar. Kjenner du nekvar? Ja. Ja, det kanskje onker så du kunne huske at det sånn, ikke? Nekker som pop? Ja, sånn pop, ja. Jo. Da må det være pop? Ja. Så. Ja, hva for en helte skulle sånn ikke for Jokon? Han har et kokonat fra... Kongoville? Kokosnøtt fra Kongoville? Ja, kokonøtt. Ja, hva betyr det kokonøtt? Det en sånn stor, sånn kokosnøtt. Å, kokosnøtt? Ja. Det smakker vel. Ja. Jeg 5 år. Du 5 år? Ja. Ja, jeg har alltid hørt om alle nå. Nei, hva det du? Ja? Nei? Ja, nei, det tar jeg ikke å si at det går skammel i det. Nei. Skal synge nå? Ja, helt ikke. Så syng nå her så alle høyre. Ja. Kokonat fra Kongavel, growing up on a sunny hill. Kokonat fra Kongavel. La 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 la. Du, Malan? La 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 la. Malan? La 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 la. Malan, veist du hvert? Nei. Vi eier seg platen henne i utvarpen, helst hvis jeg spiller henne fyrt her. Du vet ikke. Jo, du er øyelig vel å synge. Ja, det er alltid. Ja, det er alltid. Det står at det er stått til å høre det synge. Ja. Nå holder jeg, nå klokken så mye, nå måtte du kjøre færsang. Ja. Når pleier du færsang? Og klokken, det er bare til min livet. Det er bare til min livet. Ja. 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 Nå, men vi takker for at du ringte. Leie. Ja. Bye-bye. Bye-bye. All right.
Nå, så var det søvann om Thomas. Einafyr var det en løy til reisbrøtje undkjøs. Nei, nu er det ikke rett det, altså. Ja, hallo? Hei, det er dagens visker. Er det to atter med Malan? Hei, det er Ole. Ja, det er Ole atter, ja. Hva sier du nå? Hei, det er svisker nå. Nei, gå, vi er ikke unga svisker. Så du har funnet skreft nummer. Vi tog det satt nu till vanna. Nej, det vet jag inte mellan. Nu måste jag avdäcka vad hon långt till. Annars får jag inte lika det brev om Thomas. Nu får jag sång. Ja, gå. Bye-bye. Bye-bye, Tom. Hetta var barnatímin, við var aftur næsta tuskvöld. Góða nótt.